Jeg anroper ikke dråper, ikke dugg eller tårer. Jeg skriker ikke høyt til himmelen, snakker ikke et ord til noe som ikke hører, ikke jeg. Og dog er det så at jeg håper, særlig i ville vårer, at hele blomstervrimmelen fra blomstrende trær til lyng, og alle lerkers kor, og alle veier som fører ut på en større vei, anroper meg, syng.